spennende vinter. Det ikke VM eller OL, ja, vi har en mesterskapsfri sesong. Det betyr ikke at sesongen blir mindre interessant. Vi har fine torer. Tour de Ski kommer til å ha et enda sterkere startfelt enn før. Og så har vi denne nye toren som går fra Sverige til Norge, som kanskje blir det største høydepunktet. Hovedpoenget er vel Norge mot Sverige i damelangrenn, og Norge mot Russland i herrelangrenn. Ja, for da kom du inn på det. Langrenn i verdens sammenheng. Blir vi mindre og mindre? Det har ikke vært noe sånn positiv utvikling akkurat med det. Langrenn er kanskje sterkere enn noen gang i Norge, og det er stort i Sverige, rimelig bra i Finland og Russland, men vi mangler litt positiv utvikling i Midt-Europa. Tyskere, italienere, sveitsere og så videre, der skulle vi gjerne hatt flere gode. Klarer du høstlått klær på å løfte sånn som Norte Håpegore og dra opp engasjementet på Norte? Altså, Norte er en spesiell type, du får trolig aldri en sånn type igjen, som er akkurat som Petter. Klæbo har andre egenskaper, han når yngre grupper han opp på sitt vis, så jeg tror også han kommer til å sette fokus på langrenn, dog i en annen grad enn Petter. Ja, kombinert, det blir spennende å følge nå. Ja, det blir veldig spennende. Jan Magnus Riiber vant i verdenscupen sammenlagt i fjor, og forventer jo at han skal være helt der oppe i år også. Det er klart at norsk kombinert er jo litt avhengig av han som superstjerne. Det finnes en del bak der også, men ingen som har vært så stabil i toppen som det Jan Magnus var i fjor. Brøt også den barrieren med å skaffe Norge en verdensmester individuelt igjen. Så han har jo lagt lista høyt for seg selv, og det skal litt til å innfri. Men jeg håper og tror at den kampen Tyskland-Norge fortsetter, at kanskje Norge er hakket vassere når det skal summeres opp. Du følger kombinert internasjonalt. Vi som kjører litt langs veien her i landet, vi leiter litt etter hoppbakker på jorder og sånn der bygdegroing av kombinert sporten. Ja. Hva kan du si om rekruttering? Har du noen forhold til noen ideer om hva du tror om det? Ja, det klart at kombinert har egentlig slitt med rekrutteringen i mange, mange år, men det har vært ganske stabilt da, men på et lavt nivå. Vi som ser etter disse gamle hoppbakkene, vi ser jo gjengrodde hoppbakker og stillas som bare venter på å bli sprengt ned. Altså antall hoppbakker i Norge, det synker dessverre, så det er liksom disse fotballløkkene, de forsvinner for skilek, og da altså disse mindre hoppbakkene som er mye færre enn før, det synes jeg trist. Når jeg drev med skihopping som barn på starten av 90-tallet, så var det mange flere valg. Nå må folk reise lenger, og så blir det liksom konkrete miljøer. Det blir litt knyttet til Oslo, Lillehammer og Trondheim da, kombinert. For det er to som er liksom de fremste når det gjelder kombinert langrenn og i verden til å kommentere. Hva skal vi gjøre for å få flere til å begynne med kombinert igjen? Jeg håper jo at det løftet med kvinner nå som kommer inn, det kan jo sørge for dobbelt så mange utøvere potensielt sett, og at vi får flere norske stjerner. Det er VM-medaljer som skal deles ut for kvinner neste år. Det kan gi et løft, og så tror jeg at Jarl Magnus Riiber kan gjøre dette litt kult. Han er en finurlig type som gjør det veldig bra. Da får vi en stjerne igjen. En som kan ta OL-gull, det vil alltid hjelpe for de små barna. De har lyst til å bli som de store stjernene. Og det hjelper veldig godt at Petter Northug heier på kombinertjentene. Ja, det kan jo hende. Vi får se hvordan det der går da.